Jeg heter Heidi, jeg er fagkonsulent i Bardum. Jeg skal fortelle litt om EIO-vogna, som er en enkel, spesialtilpasset vogn med fire hjul. To foran, to bak. De to foran, de er svinghjul, som du også kan låse enkelt. Ned. Hjulet er låst. Vipp opp. Hjulet beveger seg. Den har en stor og god kalesje for de som trenger godt med skjerming. Hvis du ikke vil ha så mye skjerming, så kan man alltid også ta den inn her. Her har du en luke, så du kan se barnet igjennom. Her har du håndtak som er justerbart, sånn at man ikke får hverken vondt i ryggen når man går, eller man må gå ned med for høye skuldre her oppe. Sikkerhetsstropp festes rundt armen, sånn at når du går på tur, hvis du skulle ramle eller et eller annet og vogna stikker, så har du kontroll på vogna din. Bak her er det en liten lomme, som du kan ha mobil eller lommebok eller ting som du skal ha med deg. Det som også er bra med denne vogna, er at den kan legges helt ned for de barna som skal sove. Får de en god, fin liggestilling, i stedet for at de sitter sånn halvveis oppreist i vogna når de skal sove. Kan godt stilles enkelt her bak. Her har dere en kurv, som er fint å ha med ting når du skal på tur. Regntrekk følger med som standard. Inne i vogna har dere putesett, både på ved hoftene og oppe ved sidestøttene her, som gjør at barnet får en god støtte i vogna. God sele, skrittsele her. Disse kan justeres opp og ned ut ifra hvor høyt barnet er. Her har du en pute for de barna som er små, som trenger fotstøtten. Den kan også flyttes opp og ned her. Her har dere regulerbart fotbrett, som gjør at barna kan enten sitte ned med bena, eller kan ha det mer rett fram, ut fra hva barnet ønsker. Det er også en enkel parkeringsbrems bak, som du bare flytter opp og ned med foten.